Ja. Nok så, ja. Det er så greit at det. Ja, han står greit her. Vi kan jo krabbe ned mot bunnsene, jeg har litt tvil på at helikopteren er nå. Det gjør ikke noe det, jeg kjørte jo rundt med en Pajero der selv. Nei, jeg ser. Ja vel! Flatt igjen! Du er det andre! Ja, maks andre! Og så flatt igjen! Du har for smale dekk, vet du!